Nei! Natural talent? Ja. Kom igjen, Jonas! Der da! Det er jævlig. Der, kom igjen. Nei, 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 nei! Kom igjen, nei! Du bare står og tingler. Der. Hallo og velkommen tilbake til min kanal. Jeg heter Hoss Official, og jeg er her med Supercliff og Chris Dice. Hallo! Hallo! Går det bra, folkens? Jævla jævlig bra fra Supercliff. Jævla squeakers, ass. Ok, og hvis folkens, Supercliff her, og hjertelig velkommen til en ny video på denne kanalen. I dag så spiller jeg Mount Your Friends med Chris Dice og Hoss Official. Hoss Your Friends? Hva er det du kommer med? Jeg sa Hoss Official. Altså, mount your friends. Hoss your friends, faktisk. I sted sa dere mount your horse, og så nå sier dere hoss your friends. Men i så fall så mitt er mount your friends. Ja, du mente, men du sa. Ok, gutt. Hei, småkens. Mitt navn er Chris, og da skal vi spille mount your friends med hoss your friends, takk. Og superklipp. Hoss your friends, ja, ja. Chris your friends. Wow! New friends? Ok. Gutta, nå kjører vi på her. Ja, okay. vi gjør det. Mount your Simon. Du starter nå, hvis ikke som jeg stikker fra. Mount your Simon? Hæ? Game starting, please wait. Yes, bro. Please wait. Brr. I'm waiting. Ok, har alle spillet det her før? Er det meg nå? Waiting for touch? What? Noob! Ok, jeg klarer ikke det. What the fuck is this shit? Kom igjen, kom igjen, ja! Ja, sånn. Og så har vi det, og så bare... Nei. Amen. Jesus Kristus! Kanskje trykker på... Nei, kom igjen, og så det. Ja. Og så kan vi ta... A? Wow. Nei! Jævla dritt! Å, sånn! Ja! Waiting for horse official. Jeg lover deg, dere er pro. Noob. Teabag. Double gets. Ja. Åja, nå forstår jeg, tror jeg. Vi skal klatre opp på hverandre. Ja, vet ikke hva det... Har du lyst til å spille det her før? Så ser du, det er gutter med sine vanlige kjønnsorgan. Nei! Ja, rekt. Du hatt det nedover. Ja. Jævlig bra jobba. Så jævlig bra jobba. Å, jævlig, gutta. Jævlig. Jeg er Spider-Man. Spiderman, han koser seg med en sånn spisermann. Nei! Supergolf! Supergolf? Åja. Okay, jeg lover det. Nei, vi lover det. Nei! Natural talent? Ja. Kom igjen da, Jonas! Der da! Det er jævlig. Der, kom igjen. Nei! Kom igjen, nei! Altså, du bare står og tingler. Der! Der ja! Faen, det her er jo ikke bra. Du har en fin brun truse. Wow! You racist! Nei, jeg sa du hadde en fin brun truse. Kom igjen! Nei, kom igjen! Hvordan gikk det der? Kom igjen! Jeg tror du har satt fast. Ja, det tror jeg jeg sa. Oi, du har satt fast 10, 9, 8, du har satt fast hånda og du har satt fast hånda og foten på rumpa til. Nei, til Chris. Det er blått. Det er blått. Han er ute allerede. Ja, jeg røyker ut først på min rettspill. Oi! Men det er flott. Du er i hvert fall flink til å holde deg oppe med noen. Ja. Det skal du ha. Okay. Det skal vi ha. Ok. Ta sånn, ass. Sånn. Og så kjører vi det, og bare vipper den opp. Så kjører vi S, og bare vipper den... Nei! Sånn. Ta A også, da, din balle. S, og så A. Nei, f***. Begge to, da!
Ok, A. Nei. Og så tar vi dobbelt tre. Og så tar du det. Nei. Ja! Nice! Ok, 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 ok. K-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 K
Ok, ok, ok. Det er dobbelt... Nei, faen. Det er kuk-klux. Nei, kuk-klux. Kuk-klux. Kuk-klux-klan? Jeg sa kuk-klux-klan. Uvel. Wow. Nei! Du rekker ikke opp. Så du på meg? Nei, nei. Det her kan bli ønskelig for meg, da, tror du. Nei! Nei, du faen, Omar! Den lille bit. Jævla edderkopp, ass. Nei, S og... Drar vi nå på det. Og så, nei, nei! Ta på rumpa, nei, ta på rumpa, ta jeg! Åja, jeg er ute! Ja, du greide det ikke. Nei! Super cliff, nei. Nei, ja! Du blir ikke klatre på de cliffene dine. Hva er det å prøve på? Jeg vet ikke! Åh, gi meg seieren? Ah, ok. Nei, men... Vi må ta en rematch på dette her. Nei, men... Jævla flaggemus. Jeg skal lage show. Den setter jeg opp på, tre! 9, 8, du blir ute nå. 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ååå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 å Noen ble rekt med sånn 2 sanger, vet du? Vi må prøve på nytt. Det her er ikke over. Waiting for horses. Da er vi tilbake. Oi. Shit, jeg starter. Ja, velkommen etter. Vær så god. Nei, faen. Er det Håvard som starter? Ja. Og han tar på horna. Han liker å ta på horna. Oi. Stakkars geit. Hva er det med geita? Hva geita har gjort det? Oi, hva faen? Se på meg! Dobbelt V. Du ser helt jævlig! Du er en dame. En dame, den der sånn. Og så går du feil. Kom igjen! Dobbelt V. Ass! Det ser ikke bra til det hele tatt. Det ser helt... Jeg klarer ikke å se på alt det der stygge, gule håret. Det er så jævla grinch at det er sånn blå. Det er sånn blå snopp og gult hår. Kom igjen! Jeg klarer ikke det der! Jo, kom igjen! Kom igjen! Blå snopp? Hva er det du holder på med? Jeg vet ikke! Klamrer deg fast i rumpaens hjerte. Så hopper du. Åh, tar du skuddet igjen? Kom igjen! Jeg er ute. Fy f... Jeg er så ute. Whee! Ta A-en, og så tar du D-en og S-en nå. Du skal ha det at du prøvde deg på geita bakfra, det skal du. Du prøvde deg på geita. Ja, du ser jo sånn ut. Ja... Touch! Åh, se på han her, da! Se på deilig her, da. Team touch, hva er det du skal touche av? Jeg skal touche ballene dine, ok da! Oi! Hvem sin det? What? Nei, nå må vi ta det litt mer da. Ok. A, og bare... Nei, nei! Nei, skal vi se. Kristoffer, gleder du deg til lørdag? Ja! Hva skjer da, Håvard? Ja, hva skjer da, Håvard? Jeg og Kristoffer og en del ville en ganske... En stor gjeng med YouTuber skal ha meetup utenfor Tigern på Oslo S. Og Superclip skal ikke være med. Ja, det er for Superclip for liten YouTuber. Jeg ser enn dere. Jeg er større enn dere! Ja, du kan drømme nå. Kan jeg ta tak i håret ditt nå?
det å... Dobbelt tre. Du blir ikke klar det. Jeg kommer ikke opp av geita en gang. Nei, du tuller! Jeg lover deg dette! Du har ikke skuddet på deg, du har ditten. Jeg lover deg hvis du tuller deg på. 16, 15, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 10, 9, nei, 8, 7, kom igjen! Nei, nei, nei! Ja! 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 Det lille sakene mitt er det tenkte jeg, altså! Nå har du wastet 10 sekunder allerede på å stå stille. Ja, nå skal ikke du komme her. Du kom en centimeter på meg, så da... du sier så jævlig mye. Ja, jævlig utover det at du starter på den ene siden. Jeg ser... Åh... Det er litt rart at du kan klatre sånn en... Synes du en geit er sterk, jeg? Ja. Åh, jeg ser det på meg, på... en sånn transe som så drar og tar og napper rumpa på deg. Åh, oh, hva er det dere ser for dere? Det ser jo ikke bra ut i det hele tatt da. Nei, det gjør ikke det. Og det verste er at hun roper, du ser på munnen hennes. Wow. Og bare, aah! Nei! Lykke til, Håvard. Lykke til. Du har 30 sekunder på deg. Nå har du 30 sekunder. Nå har du bare sløst 3... Nå har du sløst 10 sekunder på kuket til det, Håvard! Oh. 20! 22! 21! 20! 19! Nei! 18! 17! Han lekte ikke, han lekte ikke. Slapp helt av. 13... Jo, jeg lover han kommer til å gjøre det til 10! Nei, han gjør det! Ja! Ja! Du er så støgg, vet du det? Ok. Ok. Du ser jo, han ligger jo sammen og twerker, eller hva faen han driver med. Det er nydelig i dag også. Yeah, bro. I'm twerking. Yeah, jeg husker jeg sa det, i den forrige videoen. Poteten dingla! Poteten dingla! Faen, du sier det så rart! Ja, bror. Jeg sier det jævlig, jævlig, jævlig rart, bror. Det... Og bare... BANG! Nei! Bare... Ja! Jeg synes det er sånn smid med det sjalet. Det er ikke greit. Det er magedanser, det er sånn magedanser med den brystorta. Dere, det her er ikke greit. Jeg var ute allerede etter første runde. Det er andre gangen det skjer. Du ser jo ikke pikk, da. Jeg har aldri prøvd det her før. Kompis av meg spilte Mount Your Friends for første gang på Let's Play-en min, og så vant den. Ja. Hva faen, hva slags lyd var det han lagde? Oi, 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 ikke nesten til hun. Du har allerede sløset bort, så er det... Å, det er meg, oppå han er meg! Ja. Jeg følte ikke med, jeg satt på Instagram. Sitter du på Instagram mens du recorder? Ja! Ja, Sepp! Ja, Sepp! Ja, bror! Ok. Ja, bror! Nei, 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 nei! Jeg har kanskje sikret seieren. Nei, du, nei, men... Ja, ta hornet hans nå. Ok, nei, nei. Se, nei, nei. Se, okay. Øya mine øya mine bare beveg på seg. Ok. Jeg Der, nei. Se på, se på. Nå er vi tilbake. Jeg liker posisjonen Supercliff ligger i. Yeah! Nei, æsj. Du, blir ikke rekt det. 9. 8, nei, nei, 2, 7, 7, 6, 5, 5 4, 4, 3, 3 2, 2, 1, 2, 1, nei, nei, bitch, nei, ok, tusen takk for at du så på, hvem er det som måtte igjen, hæ, hvem er det som måtte igjen, hæ, tusen takk for at du så på, gjerne legge en like hvis du vil det, abonner på Supercliff og Håvard, linkene deres ligger i beskrivelsen, og så snakkes vi i en annen episode, folkens, ha det bra. Ja, ja, uansett, folkens, vil du se mer Mount Your Friends? Det endte jeg opp med at jeg var veldig dårlig i det. Det var første gangen jeg hadde prøvd det. Men vil du se en comeback med han også official og han Chris... Never gonna happen! Jo!
Oi. Hvis dere ser mer ut av dette, så gjerne sett en tommel opp. Husk å abonner på kanalen. Link i beskrivelsen til de to noobsene her. Så snakkes vi i neste video hva jeg lager. Ha det bra.